kan like det. You, I was angry. I got so mad I slammed your door. You know I really love you, baby. I didn't mean to start a war. And I know there's a line and I crossed it. And I pray that it won't leave a scar. I said I hate you, I am sorry. Sometimes I wish you cut me off. Maybe I should think before I talk. I get emotional and words come out of wrong. Sometimes I'm more honest than I was. So maybe I should think before. Maybe next time I think before I talk. I try my best to make it better. I'm all out of apologies. You know I'm not good under pressure. Guess hurting you is hurting me. I took all that we built and I broke it. And I pray it won't tear us apart. So let me piece it back together. I know I cut you pretty deep. Maybe I should think before I talk. I get emotional and words come out of wrong. Sometimes I'm more honest than I. So maybe I should think before. Maybe next time I think before. I know that I should think before I speak. Cause I'm saying things that I don't even mean. Maybe I'm more honest than I wanna be. So maybe I should think before. Maybe next time I think before I see something I might regret. And I might get you if you're under your skin. I can't lie, wish we could try it again. Should think before I talk. I get emotional and words come out of wrong. Sometimes I'm more honest than I was. So maybe I should think before. Maybe next time I think before. Ja. Det nesten så du dåner deg. Ja. Fy flate, jeg var så nervøs. Altså, det kunne ikke jeg se. Så dere det, at hun var nervøs? Hun er jo en stjerne der oppe, så. Ja. Martin. Nei, Elise, det her var dødsbra. Det som er så kult er at din største utfordring gjennom hele sesongen har vært det å lære seg å holde igjen. Og med den låten her så på en måte beviser du at du behersker det. Og du har på en måte vist at du gjør Elise, men klarer å holde igjen. At det er sånn. Og så får man selvfølgelig Elise-divan på slutten, og det er helt fantastisk. Så jeg synes det er bare dritbra levert, det. Jo. Hun sniker seg inn på meg, hun dama der, skjønner du? Ja. Sniker seg inn på meg, hun dama der. Nei, vet du hva, i dag så... Det her er min favoritt Elise-opptreden. Intet mindre. Og hun har jo hatt mange bra tidligere. Ja, nei, men det er det som er, jeg vet ikke om jeg har sagt det før heller, så det føles det døvt hvis jeg skal si det hver fredag, og det er det beste hittil. Ja. Men i dag så det var et eller annet, det var noe ekstra, for det var noe mye mer strippet ned. Som gjorde at hun kom veldig, veldig klart fram. Og selv om refrenget skal være så stort og grand, så var det verset. Så med en gang du kom inn, så var det så, wow, ok, det var et helt eget nivå. Så der skjønte jeg at, ok. Du får, ok.
Du klarer både å holde igjen og gjøre det sårt og nært, sånn at man blir virkelig sittende og lytte. Og så bare trøkker du til på Elise-vis, og det var bare nydelig. Skikkelig bra. Er ikke deilig å få så mye god respons? Du, det her, det helt utrolig. En siste ting, og... si en siste ting. Ja, det må være kjapt. Kjapt, det bare... Elise helt rå, men det en kombinasjon av at vi har kanskje verdens beste publikum i dag. Ja. Ja, vil du ha med Elise til en semifinale, da tar du 12.5, sender det til 26.700. Du kan også ringe Nordnes og stå på skjermen, eller stemme på TV2.no. Elise! Woo!